Ja, så, så har jeg jo en fortelling da, som jeg nødig ville fremme, men som liksom programlederen da tvinger meg til å fortelle. De har i mange år prøvd å lure han Tore Skoglund med til Syden. Det har han egentlig aldri hatt noe særlig lyst til. Men de har lurt og lurt, og til slutt så ble han med. Det med sol og soling og bikini, det kunne han ikke liksom tenke seg. Men nok om det, han ble nå med, og de havna nede på Kanarieøyene, og det ble jo en del uteliv og en del festing og solbrent og jævlig. Og en morgen da, så, og det her er meg fortalt, ta det for det det er. Da våkna han så solbrent at han omtrent kjøttstøkk kan følge med når han slir lakene av kroppen. Vakler seg opp på gulvet og får tørka søvn ut av øynene. Går bort til vinduet, drar gardinene ifra, og borte på sørhimmelen så står sola. Så ser han på en stund, og så sier han at «Er du der enda, ditt gule helvete?»